skvette. Det er ikke så lett å få fullt hus på floppen til kastet. Nei, det går dårlig. Det var jo ment som en all-in da, men bre. Hvordan vil du oppsummere denne turneringen som helhet? Nei, det var veldig skøy. Det var det. Det var, har vært noen lange dager med poker, og så kult å spille finalebord da. Tar du med deg glede akkurat nå? Nei, ikke akkurat nå, men sikkert om en time eller to så er det glede. Gratulerer med en fantastisk innsats. Takk.